Vi skal jo da som sagt starte med grasrot først, fordi vi har 16 biler totalt som skal kjøre to ganger kvalren, og samme gjelder jo også de andre klassene. Det her er jo da som sagt andre runde i Norgescup her på Gardermoen. I mai så kjørte vi jo på Våler, hvor vi hadde runde igjen. Og da kan vi jo gå igjennom hvem som leder sammenlagt i grasrot og semipro, før vi setter i gang her med runde to. Da kan vi starte med grasrot.
Leder der og vinner da fra forrunde er Vidina Savisas foran Magnus Tvenge, Edvinas Porcius, Anders Tvenge, Tadas Kepalas, Edvinas Sylus, Jonathan Ørhaker, Marius Andrusvicius, Bjørn Inger Rokstad, Vikintas Pynus og Jørgen Varhaug. Det er da de 11 som stilte start på Våler. I Sempro er det Kristoffer Syvertsen som leder. Nerijus Tuitis på andre, Andreas Broen, Edvinas Porcius, Trygve Tryggvason, Jimmy Øyen, Glenn Fredrik Olsen, Steffen Berge, Asker Nordeng, Tormod Lavik, Nikolai Skil Finsås, Daniel Albertsen Lian, Pernilla Mali Eriksen og Espen Rode. Det var da 13 biler som stilte til start i Sempro på Vålerbanen. Mens i dag så er det 28 stykker som skal kjempe om heder og ære her i helga. Og det å arrangere et billøp krever jo en rekke ting. Først og fremst er det viktigste en del frivillige som stiller opp. Og det har vi jo mange av her både i dag og i morgen. Og det setter vi så utrolig stor pris på, at de gidder å ta sin frihet for at de andre skal ha det gøy å kjøre bil her. Men det er også en del bedrifter som er med og hjelper til med her. Og det, under denne runden her så har vi Vianor, Verksmann, Lillestrøm Dekksenter, TK Økonomitrimming, TB Motorsport AS, Meguiars, Gripclean, Ignite, Iro Iro AS og Wurt. Vi skal jo da som sagt kjøre kvalsering nå klokka 5 i dag, mens i morgen så er vi på plass med livestream ifra litt før 1, hvor det vi skal kjøre da Twin Battler. Vi skal jo sette den stigen her nå i dag med å kjøre to ganger kvalseringsrønn. Da hører vi at bilene begynner å varme opp her nå, så da er det like før vi skal sette i gang her med runde 2, grasrotdrifting. Klassen her er jo ny for i år. Her kan du i utgangspunktet ta en vinterbil for eksempel og gjøre om litt på oppsettet, og så kjører man her på tørr asfalt i stedet.
Bilene skal være moderat trimma, og det er ikke så veldig mye krav i forhold til regelverk på dem. Det er ganske enkelt regelverk å forholde seg til, som gjør da inngangsbilletten til driftingverden vesentlig enklere og vanvittig gøy. Og vi har jo da 16 biler her i dag, og det viser at den klassen her er på tur oppover uten tvil, og det er flere av de som kjører den klassen som er veteraner fra driftinga tidligere, som har kanskje finnet frem isbilen sin og er med å kjøre litt i klassen her også. For det er vanvittig gøy å kjøre selv om det redskapen er forholdsvis enkel.
Da er det like før vi skal sette i gang her med dagens første kvalrund i Grasrot med Kim Skedsmo fra NMK Soler i en god gammel Volvo 240. Bilen hentet han i natt, for han havarerte jo motoren på bilen til sønn Robin, som han skulle få låne i Pro-klassen her. Så da stakk du opp og hentet en isbil i stedet og har kjørt med den i hele dag. Så der ser vi litt hvordan ideen er i den Grasrot-klassen her, at man kan ta en isbil og komme med her og så være med å kjøre konkurranse. Skal vi bare få dommerne opp i høyden her. De har da åpenbart ikke alt for mye høydeskrekk i hvert fall. Da er vi i gang med Kim Skedsmo, NRK Soler. Ute på vift med isbilen. Fyller ut i første zonen her. Klart han sliter jo litt med grepet her, ser vi at det er bra med grep i bilen. Fyller også bra i andre zonen. Skal vi se når kontrer på strekka her. Ja da, det er bra det her, Kim. Jobber fælt med bilen her nå, inn i indre zonen her, og så er det inn i langsvingen. Grasrot skal jo ikke helt ut på muren, for det har litt med regler å gjøre. Men det her var veldig bra kjørt av Kim Skedsmo. Virker fornøyd selv også, Kim. Neste vi skal ha er Magnus Svenge fra NMK Fluberg i en BMW E36. Da er vi klare med Magnus Tvenge, NRK Fluberg. Satser bra inn i initieringen her, og fyller bra ut i første zone. Og er borte et par seiler, men fyller ut nydelig her i andre zone nå. Sover i kontraen her, det også går veldig fint. En fin flyt her på kjøringen til Magnus Tvenge. De setter lista høyt her nå, gutta i Grasrot. Neste vi skal ha er Anders Tvenge, også fra NRK Fluberg, i en BMW E36 kompakt. Da er Anders klar. Setter opp en fint her, må justere litt for å komme seg ut i boksen. Jobber bra i bilen her nå, Anders, men han fyller ut i zonene. Treffer fint på linja her, Anders, også. Holder du hele veien inn da? Ja da. Dette blir utrolig bra da, tenker jeg. Så skal vi ha Robin T. Bratten fra NMK Bergen i en Volvo 740. Det er det som jeg sa i siste svingen, hvis dere ikke fikk ned i sted, at Grasrot den får ikke lov til å legge seg ut mot muren, så derfor kjører de en trangere linje i siste svingen her. Og det er sånn de skal gjøre, så de gjør bare det de har fått beskjed om de.
Ser det ut som dommerne har blitt enige her. Da vi klare med Robin Bratten, NRK Bergen. Ladde på bra i første her og fyller ut i zonen. Kommer også ut i andre zonen her. Får med seg den dansen på strekka der bra også. Her i langsvingen da. Jo da, det her går bra det. Neste vi skal er Edvina Sylis fra NMK Solør i en BMW E46. Edvina Sylis, NMK Solør. Jobber veldig her i første ringen. Fyller ikke hele zonen så bra. Kommer ut i zone 2 der. Skal vi se på strekka her. Det går fint. Treffer også fint. Kommer inn mot langsvingen. Det er bra gjennomført den her av Edvina Sylis også. Vanvittig jevnt her i grasrotklassen. Neste vi skal ha er Tadas Kepalas fra NRK Soler, også i en BMW. Det blir gjerne mye BMW i en sånn type klasse som det her, som allerede har ferdig oppsett med motor som er brukende i de klassen her. Setter opp en fint her i første. Fyller også bra ut i andre zonen. Lader på bra her, Tadas Kepalas. Neste vi skal er Karolis Bredis, NRK Soler, også i en BMW. Det er Karolis i gang. Hører da at han kjører med en V8 i bilen sin. Har litt ekstra hjelp av momentet da. Blir veldig bra i overgangen på reststreka der. Men henter seg bra inn igjen. Bra gjennomført der av Karolis Bledis. Neste vi skal er Jonathan Øraker, NNK Fluberg, også i en BMW. Da vi i gang med Jonathan Øraker. Ladde på bra i starten av Jonathan, og fyller da ut i første zone. Får betalt for å ladde på såpass. Og da kommer du også fint ut i andre zonen. Du er kanskje litt langt inn på strekka der.
Veldig aggressiv kjøring her av Jonathan, og det liker vi. Neste vi skal er Vikintas Pynus fra NRK Soler i en BMW 1-serie. Dette er jo bilen Vikintas å kjøre med i Semipro senere i dag, samtidig som han bruker den bilen og i NDC i Pro 2 der. Han vant jo med den bilen her på Vinstra. Bilen er jo nybygd for året i år, og da viser det jo hvor flinke de gutta er til å bygge bil når det funker så bra med en gang. Fyller bra i første runde der nå, Vikintas. Samme og i zone 2. Det er så jevnt og fint når Vikintas kjører. Det er sjelden noe feil når han er bak rattet. Det viser han igjen her også. Neste vi skal er Marius Andrusevicius fra NRK Soler i en BMW E46. Da er vi i gang med Marius. Legger opp langt ut der i første svingen. Det får du betalt for i zonen der. Samme gjør den i zone 2. Og så blir det snurring på Marius. Det er litt utfordringen med de bilene her, at du kan få kontraen veldig fort når det du har lite effekt, og det begynner å bli bra med grep når det er så varmt som det er i dag. Jeg var ute og tjuvtrent litt der før i dag selv, og fikk jo erfare det noen ganger. Neste ut er Pål Are Hareid fra NMK Ålesund i en Nissan S14. Her er vi i gang med Pål Are. Blir litt armer og bein her i starten. Men får opp en flyten her nå. Fin avslutning her på Pål Are Hareid. Neste ut er Daniel Olsson fra NRK Elverum i en BMW som tidligere har gått i bilcross, som han har gjort klar for anledningen til å kjøre drifting. Så det meste er mulig. Der er Daniel i gang. Jobber bra med bilen her nå, men traff bra i første zone. Blir litt langt inn i zone 2. Kommer seg greit igjennom rettstreka. Skal vi se inn mot langsignen her da, Daniel. Det er greit gjennomført det her. Debuterer i grasrotklassen. Det er en mannsalder omtrent siden. Daniel kjørte noe driftingløp sist. Neste vi skal ut er Bjørn Inge Rokstad fra NRK Frøya, Boris Airlines. Bjørn Inge debuterte jo i konkurranse på Våler. Treffer bra her i første zonen, Bjørn Inge. Blir litt langt inn i zone 2.
Men han jobber på bra her i bilen, Bjørn Inge. Absolutt et godt gjennomført rønn her av Bjørn Inge Rokstad. Passer greit med Boris Airlines her som vi er rett ved siden av flyplassen. Neste ut Marius Høgseth fra NRK Rana med en BMW E46. Der Marius i gang. Treffer greit der i første zonen. Jobber veldig med bilen her. Men det greit gjennomført den her av Marius Høgseth. Neste vi skal ut Edvinas Posius fra NMK Soler i en BMW. Der Edvinas i gang. Fin linje her i første. Kunne vært litt lengre ut i zone 2. Veldig aggressiv kjøring her på Edvinas. Det full fjør der i langsvingen. Siste ut i første del av kval for grasrot. Vidunas Savigas, NNK Soler i en BMW. Det vil da si at vi skal begynne på nytt igjen med Kim Skedsmo for at han skal kjøre sitt andre rønn. Etter vi har fått Vidunas Savigas. Kommer seg greit gjennom første boksen her. Og andre også for øvrig. Og så blir det snurring på Savisas. Blir det nok litt for hard kontron der for Vidunas. Men du har et rønn til, så det her går fint opp. Da skal vi over på Kim Skedsmo igjen fra NRK Soler med sin Volvo 240. Skal da kjøre sitt andre kvalrønn. Gjorde du det bra her i første kvalrønnet, Kim? Da Kim i gang. Ble litt mye møllerstand her, kanskje? Eller skjedde noe med bilen? Virker som det skjedde noe med bilen til Kim der. Men da du greit gjorde det så bra i ditt første kvalrønn, for da har du hele kvelden på å gjøre bilen klar til i morgen. Neste vi skal ha Magnus Tvenge fra NRK Fluberg. Da starter vi klarsignalet. Vi i gang. Magnus Tvenge satser bra inn i initieringen her. Men stopper litt opp da i zonen, men kommer seg bra i gang igjen.
Ta med seg bare kjærler her. Det er viktig å sørge for at funksjonærer ikke blir arbeidsledige. Men alt i alt et bra gjennomført rønn her av Magnus Tvenge. Neste skal ut er Anders Tvenge fra NRK Flyberg. Da vi i gang med Anders Tvenge. Satt det også bra her i initieringa. Og det får han betalt for i ytre zonen. Kommer da ut greit i zone 2. Det flyter på bra det her, Anders. En liten korrigering der i langsvingen. Så skal vi ha Robin T. Bratten fra NMK Bergen. Det er Robin Bratten i gang. Kommer seg greit igjennom første zonen. Det flyter på bra det her, Robin. Et bra gjennomført rønn her av Robin Bratten fra NRK Bergen. Så skal vi ha Edvina Sulis fra NMK Soler. Her er Edvinas i gang. Stopper litt opp mot slutten av zone 1. Den får opp en bra fart der mot zone 2. Kommer så bra gjennom langsingen her, Edvinas Sulis. Så skal vi ha Tadas Kepalas, NMK Soler. Her er Tadas Kepalas i gang. Ratter på bra her nå. Tar med seg en indre tønne der. Greit gjennomført der av Tadas Kepalas. Så er det Carolis Bredis fra NMK Soler. Da vi i gang med Karolis. Bommer litt på den ytre zone 2. Blir litt langt inne.
Det blir bra det her, Karolis. Neste er Jonathan Øraker, NRK Flyberg. Neste er Vikintas Pynes fra NMK Soler. Vikintas kjører like jevnt som alltid han. Veldig lite udramatisk og jevn og fin kjøring. Så skal vi ha Marius Andrusvicius fra NMK Soler. Var litt uheldig å snurre her i sitt første rønn. Skal vi se hva du får til nå da, Marius? Jobber veldig med bilen her nå. Da er det litt penere over strekka, da går det bra det her. Godt gjennomført der av Marius Andrusvicius. Neste er Pål Are Harheid fra NRK Soler. Nissan S14. Så blir det litt mye satsing her i første zonen. Må begynne på nytt igjen. Men kommer seg fint gjennom det her ellers på Lara Harreid. Så skal vi ha Daniel Olsson fra NMK Elverum. Da Daniel i gang. Ja, det ble bra initiering her, og så stopper det seg litt opp i ytre første zone. Kunne vært litt lengre ut i zone 2. Men han bruker bilen for det han har vært. Greit gjennomført der av Daniel Olsson. Så skal vi ha Boris Airlines, Bjørn Inge Rokstad fra NMK Frøya. Setter opp en fint i første her, Bjørn Inge.
Kommer så fint over streka. Veldig bra gjennomført her av Boris Airlines. Så skal vi ha Marius Høgseth fra NMK Rana. Her Marius I gang. Treffer greit på linje her, Marius. Det fint gjennomført den her av Marius Høgseth. Så skal vi ha Edvinas Porches, NMK Soler. Edvinas I gang. Bra første zone her. Skiller også ut bra I zone 2. Samme over restrek her også. Veldig fint gjennomført den her av Edvinas Porches. Så skal vi ha siste ut I dagens kvalifisering for grasrotklassen. Vidinas Savisas, NMK Soler. Kommer seg bra gjennom første. Rett greit mot zone 2. Kommer seg også fint over strekka her. Skal vi se inn mot den innre klippen her. Det gikk veldig fint. Pent gjennomført den her av Vidinas Savisas. Da skal vi over på Pro-klassen, som kjører litt showløp her I helga.
Da vi straks klare med pro-sjåføren her. Det da 7 stykker som er med her i dag. Første vi skal ha Bjørn Erik Tauland fra NMK Hadeland i en BMW E92. Da har vi fått klare signal. Bjørn Erik Tauland. Der vi i gang. Blir litt vel brei der, Tauland. Pro-sjåførene de kjører ikke den sjikanen på reststrekka, for de har så mye fart i bilene sine. Kommer veldig aggressivt inn her mot langsvingen, men henter seg bra inn igjen. Og så skal du ut mot muren da. Kunne vært litt lengre ut mot muren der, Tauland. Så skal vi ha Richard Skaug fra NK Soler i sin Toyota Supra. Da har vi tommel opp fra dommerne, og vi klare med Richard Skaug. Kommer seg greit igjen den første zonen her. Stoppet seg litt i gang nå. Så får med seg farta ned strekka her. Det klarer du fint, Richard. Og så er det inn i langsvingen da, og ut mot muren. Ja da. Det er fint gjennomført her av Richard Skaug. Det er litt kontraster fra grasrotbilene her, men det er jo minst like gøy begge deler. Litt mer action når du kjører pro-biler, men det vil det jo alltid være. Odd Helge Helstad, NMK Soler, Nissan S14. Da har vi fått tommel opp. Vi skal ha Odd Helge Helstad. Der Helstad i gang. Fin første zone her på Odd Helge. Fyller ut fint i zone 2, så er det bare skytefart ned strekka. Så er det nøklerne roende litt der da, før du skal inn i langsvingen. Og så er det ut mot muren og full pedal. Det her gikk jo som det skulle, det. Så skal vi ha André Andersen, Lillesand Motorsport, BMW E36, Møbelringen Drifting Team. Der André Andersen i gang. Veldig langt inn her i zone 2 for Andersen. Blir litt armer og bein her for André. Så skulle vi egentlig hatt Robin Skedsmo, men han har måttet kaste inn håndkle med motorproblemer. Så da blir det Kim André Svensson fra NMK Frøya i sin Mazda RX-7.
Hansen i gang. Det er alltid mye action når det Kim André kjører. Kom seg bra fart ned restrekka her. Vi har vært litt nærmere muren kanskje, men alt i alt et godt gjennomført rønn her av Kim André Svensson. Siste mann ut i første kvalrønn. Kai Tønnesland, Kristiansand Automobilklubb, Toyota GT86, Team Møbelringen. Her Kai i gang. Fin første linje her på Kai. Putter på nytt gir og mater på ned streka her. Så er det langsingen da, og ut mot muren. Det er bra gjennomført rønn her av Kai Tønnesland. Så skal vi ha Bjørn Erik Døyland, NRK Hadeland, i sin BMW E92. Det var litt uheldig i første zonen her i stad. Skal vi se hvordan du håndterer den nå, Bjørn Erik. Da har vi fått tommel opp og er klare med Bjørn Erik Tauland. Blir litt grann miss i første svingen nå, men ikke fullt så dramatisk. Skyter bra med fart inn her mot langsingen. Så er det ut mot muren her da. Det er greit gjennomført rønn her av Bjørn Erik Tauland. Så skal vi ha Rikard Skaug, NRK Soler, i sin Toyota Supra. Da Rikard Skaug i gang. Misser også litt fart han også i første svingen. Han får med seg bra med fart ned strekka igjen her. Greit ut mot muren her også for Rikard Skaug.
Så skal vi ha Odd Helge Helstad, NMK Solør, i sin Nissan S14. Fint i første sving der, Odd-Helge. Så vidt den toucher henne segla. Så er det bare ladde på ned strekka. Veldig godt gjennomført her av Odd-Helge Helstad. Så skal vi ha André Andersen, Lillesand Motorsport, sin BMW E36. Det var litt uheldig sånn to i stad, men nå treffer du bedre, André. Så ut på muren her nå, så blir dette her et greit rønn, det, André. Neste ut er Kim André Svensson, NMK Frøya, i sin Mazda RX-7. Kim André i gang og fyller bra i første runden. Kommer seg bra fart ned strekka her. Her er et bra gjennomført rønn her, det Kim André Svensson. Så skal vi ha Kai Tønnesland fra Kristiansand Automobilklubb i sin Toyota GT86. Siste mann ut i dagens kvalifisering for Pro. Første del her av Kai og får med seg bra med part ned strekka. Ørliten retting midt på strekka der, så jeg. Så er det ut den ytre lange zonen. Det er helt på håret mot muren. Veldig bra kjørt av Kai Tønnesland. Da skal vi hvert øyeblikk over på kvalifisering for Semipro, hvor vi har 28 biler til start.
Da er vi klare her med semipro Norges Cup runde 2 her på Gardermoen. Først ut er Andreas Karsten Eie, NRK Gardermoen, i en BMW E46. I litt retting i første her for Andreas. Så litt langt inne i zone 2. Jobber på bra med bilen her, Andreas Karst Eie. Så skal vi ha Christian Sveum fra NRK Sandefjord i sin Toyota GT86. Eller en Scion FRS er det vel egentlig i utgangspunktet. Det er jo samme karosseri. Det er jo gamle bil til Nikolai Kristiansen som Christian har kjøpt. Første ordentlig konkurranse her for Christian i den bilen her. Det flyter på fint her for Christian Sveum. Kommer så også greit ut mot muren. Så skal vi ha Jimmy Øyen fra NRK Gardermoen i sin Nissan Skyline. Her er Jimmy i gang. Veldig bra inn mot første zone. Fyller fint ut her i zone 2. Så Sempro skal jo også kontre på strekka, samme som Grasrot gjør. Det er godt gjennomført rønn her av Jimmy Øyen. Så skal vi ha Hans Marius Eriksen, NMK Rana, i en Toyota. Supra sådan. Her er Hans Marius i gang. Setter opp fint i første initieringen. Få med seg da bra i første zone. Fyller også ut mot zone 2. Samme over rettstreket her. Få med seg fin fart gjennom langsiden. Kunne godt være litt mer ute mot muren. Så skal vi ha Erlend Skogvold, NMK Rana, Nissan S14. Her er Erlend i gang. Det er fint i den første delen av traséen. Vi ser nå inn i langsvingen hvor langt ut du kan komme deg der. Vi er litt for langt inne der i den siste langsvingen. Så skal vi ha Hunter Taylor, NMK Soler i sin Toyota Supra.
Setter opp fint i første zone her, Hunter. Holder fortsatt en pen linje her nå inn i zone 2. Her blir et bra rønn ned på Hunter. Så skal Kristoffer Syvertsen fra Lillesand Motorsport med sin BMW E30. Her er Syvertsen i gang. Setter opp utrolig fint her i første nå, Syvertsen. Får Åla med seg en fin linje her ute i zone 2. Veldig aggressiv med fin kjøring her på Kristoffer. Og så ut mot muren, og så er det her 10 av 10, og det fyller ut veldig bra. Godt kjørt der av Kristoffer Syvertsen. Så skal vi ha Pernille Amalie Riise Eriksen fra NMK Sandefjord, også i BMW E30. Setter opp fint der i første zonen. Så blir litt aggressiv i overgangen der og får da en indre zone der hvor dommeren vil ha dem ut. Så er det ute i langsvingen her. Det her blir bra det. Joakim Raknerud, som er junior fra NMK Solør. Fyller fint i første linje her. Hansen et par seiler i ytre zonen, men ellers så var det bra. Så er det inn i langsingen her da. Kommer seg langt ut her, Joakim også. Det er pent gjennomført rønn av Joakim Raknerud. Så skal vi ha Nerijus Dubutis, NMK Egersund, BMW E30. Fin første sving her på Nerijus. Så er det over i langsvingen her. Det fyller fint ut mot muren der, Nerijus Dubutis. Så skal vi ha Gaute Sørheim, NMK Egersund, Nissan S13. Fin første svinga på Sørheim. Treffer også bra i andre zonen, og kontrer også bra på strekka. Men så blir det en litt hard kontering inn mot indre klipp der, og da blir det en snurring.
legger seg helt ut i muren på slutt der, allikevel Gaute Sørheim. Vil vise frem at han kan å kjøre bil, og det kan han uten tvil. Så skal vi ha Daniel Albertsen Lian, NMK Rana, i sin Nissan S13. Da er vi klare her. Daniel Albertsen Lian. Her er det full attack på Daniel. Skal vi se ut i langsing her. Kommer litt langt inn der, Daniel Lian. Så får vi ikke mas nok om det, da, at vi må huske på å drikke vann og smøre oss med solkrem. Så vi kan være her i morgen og kjøre biler på. Neste vi skal ha, er Thomas Ragutskis NMK Soler i en BMW E36. Da har vi fått tommel opp av dommerne og er klare. Thomas Ragutskis. Det er fin kjøring her på Thomas. Så mot langsiden her nå, Thomas. Ja da. Det er bra gjennomført her av Thomas Ragutskis. Så skal vi ha vår unge junior fra Bergen. Nikolai Kiel Finsås. BMW E36 kjører for NMK Bergen. Fin førsting her av Nikolai. Fyller også ut i bra i zone 2. Kanskje litt langt inn i kontra på strekka. Veldig brei der inngangen til langsingen, og da kommer kontraen hardt også, og da blir det en liten snurring der for Nikolai. Så skal vi ha Odin Klever, som også er junior fra NMK Solhør i en BMW E36. Jeg tror det er første konkurransen for Odin sin del. Og langsingen her nå, Odin. Ja da. Jeg har godt gjennomført rønn her av Odin. Virker masse god erfaring her ved å være med å kjøre konkurranse.
Så skal vi ha Vikintas, Pynus, NMK Soler, BMW 1-serie. Fyller helt strøken her i første. Veldig jevn og fin kjøring her av Vikintas. Så skal vi ha Martin Svendsen, NMK Soler, BMW E36. Martin Svendsen i gang. Treffer en grei linje her nå, Martin. Så fyller vi ut i langsingen her nå, så blir det her bra det. Ja da. Så skal vi ha Ronny Køhler fra Lillesand Motorsport i sin Nissan S13. Bra bestemt seg her for å være med og kjøre litt biløp. Det er jo en av ildsjelene i å arrangere NDC-løpene. Stopper seg litt opp i ytre zone for Ronny. Mot muren her nå da, Ronny. Ja da, det blir greit det her. Det er greit å få pusset av litt rattrust igjen. Så er det Lars Nyvold Ytterhaug, NMK Soler i sin Nissan S13. Bra førsting der av Lars. Kommer seg bra med fart over i zone 2 her nå. Fin kjøring her nå på Lars. Så ut mot muren her nå. Det er veldig godt gjennomført rønn her av Lars Nyvold Ytterhaug. Så skal vi ha Andreas Broen fra NMK Soler i sin BMW E30. Med fart ned i strekket her nå, altså. Skal vi se hvordan det går inn i langsingen her også. Fyller ut bra i ytre zonen der, også på muren. Ja, det er veldig bra kjørt av Andreas Broen. Så skal vi ha Asker Nording fra NMK Soler i sin Toyota Supra. Litt armer og bein her i første svingen for Asgeir. Men han svarer bra opp igjen her nå. Sk
Skal vi se inn i langsvingen her. Ja, da, her er det bra med trøkk på Asgeir Nordeng. Neste iska er Steffen Berge fra NMK Solør i sin Nissan S14. Da skal vi få Steffen Berge, NMK Solør. Det flyter på fint det her for Steffen. Det blir kanskje litt beskjeden i langsingen her. Skulle nesten ha virket som om vi skulle putte på et gir til der for å få dratt bilen litt lenger ut. Så er det Espen Rode fra NRK Ørskog-Ørland i en BMW. Også en av juniorsjåførene her. Veldig gøy å se at rekrutteringen er i henhold. Da skal vi få Espen Rode, 14 år gammel. Det er en frisk satsing her på Espen. Så fyller bra i zonen inn mot langsingen. Det her er godt gjennomført det av Espen Rode. Så skal vi ha Glenn Fredrik Olsen fra Lillesand Motorsport, Toyota Supra. Fredrik Olsen bare putter på masse gir her. Den bilen har potensial til de grader og orker helt ned på tunga.
møbelringen drifting der. Det er fint kjørt her av Glenn Fredrik Olsen. Tormod Lavik, NRK Bergen i sin Nissan S13. Fint flytt her på Tormod. Ser ut i langsingen her nå for Tormod. Det er greit gjennomført det her. Så skal vi ha Trygve Tryggvason, NRK Solør, Toyota Supra, Hardøs Racing, en av veteranene innen norsk drifting. Det funker bra, det her, så langt Trygve. Bra attack inn mot langsingen her også. Og fyller ut mot muren. Godt gjennomført av Trygve Tryggvason. Skal vi ha Edvinas Posius, NMK Soler, BMW E46 Cab. Edvinas i gang. Bra ut i første zone her. Fin aggresjon der inn mot langsingen. Han legger seg bra ut mot muren. Siste ut i første del av kval for semipro. Emil Kristoffer Nibe Svensen, Lillesand Motorsport, Nissan S13. Fin førstsving her på Emil. Flytter bra på overstreket her og kommer seg inn mot ytre før langsingen. Det her er veldig bra gjennomført av Emil Kristoffer Svensen. Så skal vi over på hvor alle sjåførene skal få kjøre sitt andre kvalrund. Da er det sånn at vi kjører en topp 32-stige i morgen, i henhold til regelverket, så da er det jo 28 som er stilt til start her, og dermed så blir det en topp 32-stige, hvor det vi får noen walkover det, så det er om å gjøre nå å få poeng i kval. Så skal vi ha Andreas Karst Eie, PNK Gardermoen, en BMW, juniorsjåfør.
tar med seg en skjegle i første ytre. Jobber veldig med bilen her. Andreas gjør så godt han kan her med redskapet sin, og det synes jeg det er all ære for. Det er godt kjempet. Så skal vi ha Christian Sveu, NRK Sandefjord, i sin Scion. Det er første gang Christian kjører konkurranse med denne bilen her. Det er pent gjennomført rønn her av Christian Sveum. Skal vi ha Jimmy Øyen fra NMK Gardermoen, Nissan Skyline. Vi ladde på bra her i første svingen. Fyller greit i zone 2. Kommer seg fin flyt over strekka her. Veldig aggressivt her nå av Jimmy, men det funker det. Så skal vi ha Hans Marius Eriksen, NMK Rana, Toyota Supra. Fin første her av Hans Marius. Det blir nesten litt borte i røyken for meg bort på strekka der. Vinden står litt roligere nå. Og lander på bra her nå ut i langsingen. Bra kjørt her av Hans Marius Eriksen. Så skal vi ha Erlend Skogvold, også fra NMK Rana i Nissan S14. Det bra her i første delen, Erlend. Vi ser inn i langsingen her hva Erlend kan by på. Liten korrigering der, men det blir bra det her. Så skal vi ha Hunter Taylor fra NMK Soler i sin Toyota Supra. Fin linje her i første zone på Hunter. Da kommer den andre zonen veldig naturlig når man treffer den første bra. Se her inn i langsingen hva Hunter byr på her.
Det her blir veldig bra det. Veldig godt gjennomført av Hunter Taylor. Så skal vi ha Kristoffer Syvertsen, Lillesand Motorsport i sin BMW E30. Veldig aggressiv inngang på Kristoffer, samme som i stad. Veldig spektakulært å se på måten Kristoffer kjører på. Bruker den BMW for alt det er verdt, og det får han belønning for. Bra kjørt der av Kristoffer Syvertsen. Han ligger helt ute i muren der. Her er nydelig. Om det ikke er noen riper på den bakfangeren der, så vet ikke jeg. Så skal vi ha Pernille Amalie Riise Eriksen, NMK Sandefjord, også i BMW E30. Ja, det går bra her nå, Pernille. Se ut i langsvingen her da, inn mot muren. Det kan jo være litt skummel, men det er veldig bra det her. Fint kjørt her av Pernille Amalie Riise Eriksen. Skal vi ha Joakim Raknerud fra NRK Soler, juniorsjåfør. Team Drifting Score. Fin initiering der, langt ut mot muren. Skilodda drar ut i zone 1, og det får det betalt for i zone 2. Veldig bra ut i langsingen her på Joakim Raknerud. Et bra gjennomført rønn. Så skal vi ha Neridius Tubutis, NMK Egersund, BMW E30. Neridius i gang. Pen linje her på Neridius. Treffer greit på klipper nå og fyller ut mot muren. Det er pent kjørt det her av Neridius. Nå skal vi ha Gaute Sørheim fra NRK Egersund i sin Nissan S13. Var litt uheldig da å snurre opp på rønnet sitt.
Safe litt grann mer her nå, Gaute, men det er jo lurt. Jeg må ha et null rønn. Vi ser ut mot muren her da. Du var jo veldig langt ut i stad, og samme er det nå. Det er bra kjørt det her. Så skal vi ha Daniel Albertsen Lian, NMK Rana, Nissan S13. Setter opp bra her nå, Lian. Fyller bra ut i zonene. Dette er fint kjørt. Inn her mot langsvingen, fyller bra ut i zonen der, også ut på muren da. Litt langt inn der, ellers var dette her et veldig bra rønn av Daniel Lian. Så skal vi ha Thomas Ragutskis, NMK Soler, BMW E36. Flyter nå på Ragutskis. Dette går jo akkurat sånn det skal, Thomas. Å, fin langsving der. Skal vi ha Nikolai Kiel Finsås, junioren fra NMK Bergen i sin BMW E36. Bra første zone her av Nikolai. Så blir det litt hard i overgang på restrekka og får en snurring. Det er sånn som skjer det noen ganger. Da er det bare å dyrke erfaringer fra det og så satse videre i morgen. Skal vi ha Odin Klever, også junior, kjører for NMK Soler.
Grunnen til vi venter litt nå er fordi det er litt sandering av banen, for det er litt olje på strekka her. Da har vi fått sanert banen og er klar igjen. Da er det Odin Klever, NMK Soler, vi skal ha i sin oransje BMW E36. Bra første sving her på Odin. Da får du betalt i den andre zonen. Den kommer veldig naturlig når du treffer riktig på den første. Veldig bra gjennomført her av Odin Klever. Så skal vi ha Vikinta Spinus, NMK Soler, BMW 1-serie. Ser her når de setter opp langt ut og treffer bra på første zonen, da får du betalt over i den andre zonen her med en gang, sånn som Vikintas gjør her. Legger seg bra ut i langsingen her også, Vikintas. Da skal vi ha Martin Svensen, NRK Soler. Veldig pent gjennomført rønn her av Martin Svensson lag. Fyller greit mot muren her også. Det her blir bra det, Martin. Skal vi ha Ronny Køller fra Lillesand Motorsport, Nissan S13. Veteran og ildsjel innen driftingsporten. Ladde på frist der i første sving, Ronny. Det får han betalt for ut i zone 2. Da går resten litt av seg selv her for Ronny egentlig. Kunne godt vært litt lenger ut mot muren i siste sving, ellers så var det her bra det. Skal vi ha Lars Nyvold Ytterhaug, NMK Soløy, sin Nissan. Mm.
satser bra her nå, Lars. Se ut mot muren her da, ja da. Bra gjennomført her av Lars Nyvold Ytterhaug. Skal vi ha Andreas Broen I sin BMW fra NMK Solør. Betalt for. Kommer deg ut mot muren her og nå da. Ja, det går ned nylig det. Veldig bra kjørt av Andreas Broen. Skal vi ha Asker Nordeng fra NK Soler I sin Toyota Supra. Det flyter på bra det her for Asgeir Nordeng. Får bra fart ut på muren her også. Pent kjørt her av Asgeir Nordeng. Skal vi ha Steffen Berge fra NK Soler I sin Nissan S14. Bra I første del, Steffen. Da går det veldig fredfullt gjennom skikanen. Bra gjennomført her av Steffen Berge, altså. Skal vi ha Espen Rode fra NK Ørskog Høland I sin BMW. 14 år gammel Espen. Det står det respekt av. Pen første linje her av Espen. Og da får det godt betalt der som vi har sett så mange ganger før. Så kommer det gjennom deler nå før det går over I langsvingen. Veldig bra kjørt her av Espen Rode. 14 år gammel altså. Skal vi ha Glenn Fredrik Olsen fra Lillesand Motorsport sin Toyota Supra.
hvor godt dere hører på livestream her. Hør hvor mange gir man putter på ned her nå. Veldig fint kjørt her av Glenn Fredrik så langt. Så kom deg ut mot muren her nå, og så blir det her helt nydelig. Godt gjennomført her av Glenn Fredrik Olsen. Skal vi ha Tormod Lavik, NK Bergen, Nissan S13. Også ut på muren her nå. Ja da, det greit gjennomført det her for Tormod Lavik. Skal vi ha Trygve Tryggvason, NMK Soler I sin Toyota Supra. Hardhaus Racing. Veldig pent initieringen her, Trygve, og det stopper seg litt opp I første zonen. Det kommer seg her nå for Trygve. Nesten litt brei der og snurrer nærmest over mål. Litt mye Møllerstrand der for Trygve på slutten. Så skal vi ha Edvinas Posius, NMK Soler. Fin første linje her for Edvinas. Bra gjennomført her av Edvinas Posius. Siste mann ut I kvalifisering semipro andre runde I Norges Cup her på Gardermoen. Emil Kristoffer Nibe Svensen, Lillesand Motorsport I en Nissan. Og fin flyt I kjøringen her til Emil. Så legger seg ut på muren her nå. Ja da. Godt gjennomført her av Emil Kristoffer Nibe Svensen. Da var... Dagens kvalifisering I alle tre klasser gjennomført. Vi skal få kvalpoengene på kveldens føremøte, og det regner med også blir lagt ut på Facebook-siden til NRK Soler.
Så takker jeg for meg i dag, og så ses vi igjen i morgen for Battler.